Hvor kjøpte du den? Den kjøpte på Spaceworld. Ah, jeg visste ikke det er sånn til brødristere. Nei, de gjør ikke det. Jeg fikk den på tilbud for det. Hvor mange brød tar han da? Den tar to. Det er sykt mye bedre enn forrige jeg fikk av den gamle mannen min. Den tok bare ett. Den bare ett, den? Jo, det. Det er veldig dårlig. Han burde virkelig skamme seg. Fy fy. Herregud. Fy faen, det er grimt.